Grattis, Mathias. Takk skal du ha. Hvordan var det å komme inn I denne matchen her? Nei, det var litt vanskelig. Stabæk var veldig god I dag, synes jeg, og vi ble litt stresset med ballen. Men vi står på, vi viser enorm karakter og vinner kampen. Og det deilig. Jeg kunne vente en finale I slutten av november. Og rett før slutt, eller ikke rett før slutt I første og neste gang, rett bort på der, så får du den ene sjansen du trenger. Fortell om målet. Ja, jeg skriker alltid ut at de må legge innlegg på meg. Jeg ikke noe god hvis vi slår I bakrom hele tiden. Så hvis jeg får innleggene, da det min jobb å score, og jeg var heldig I dag. Cupfinale, hvordan blir det? Nei, det blir fantastisk opplevelse. Jeg har aldri vært cupfinale I Norge, bare på Island, og det blir utrolig deilig. Grattis. Takk skal du ha.